Mer mote. Aqualenes klær, som ble auksjonert bort i Danmark i helgen, viste seg å være populære varer. Da auksjonen startet, løp et 50-talls unge damer inn i lokalene, og etter få minutter var det ikke så mye som en stillongs igjen etter Aqualenes kolleksjon. Pengene fra auksjonen har Lene gitt til veldedighetsorganisasjonens Kirkens Korshær i Danmark.